President. Bent Høie har på en grundig måte redegjort for Høyres forslag om en helhetlig plan for kreftomsorgen, så jeg skal ikke gjenta det. Jeg vil bare utdype noen områder. For det på flere områder så behandlingstilbudet til norske kreftpasienter blant de beste i verden. Når det gjelder innføring av nye legemidler og behandlingsformer, så ligger Norge imidlertid etter mange europeiske land. Norge bruker mindre av flere typer kreftmedisiner enn mange land i Europa, og det grunn til å vurdere nye virkemidler for å sikre at norske pasienter gis en bedre tilgang til ny behandling i tråd med den medisinske utviklingen. 65% av kreftpasientene i live etter 5 år etter at kreftdiagnosen ble stilt, og svært mange har behov for opptrening og rehabilitering etter en krevende behandling, slik at de kan mestre både hverdag og jobb. Det handler jo ikke bare om å overleve, men å leve videre. God rehabilitering avgjørende for den enkeltes livskvalitet, og det god samfunnsmessig investering, og vi vil kunne gi flere muligheter til å delta i arbeidslivet og i samfunnet for øvrig. Det kjent for alle at det dokumentert omfattende svikt i tilbud om habilitering og rehabilitering generelt, men også for kreftpasienter spesielt. Og Høyre har ved flere anledninger her i Stortinget fremmet forslag om en opptrappingsplan for rehabilitering med øremerkede midler til å styrke tilbudet i forhold til kapasitet og kvalitet og fagutvikling og forskning. Forslagene har imidlertid blitt nedstemt av regjeringspartiene. Rehabiliteringstilbudet for kreftpasienter må bli en del av den helhetlige behandlingen og må få bred plass i en ny kreftplan. Og hvert år får rundt 130 barn i Norge kreft. Heldigvis har vi utviklet gode behandlingsopplegg for barna, der de får behandling ved regionsykehusene og følges opp ved lokalsykehusene eller ved poliklinikk nær der de bor. Og de fleste barn overlever kreft, men mange får senskader av mer eller mindre alvorlig karakter. Vi vet foreløpig for lite om hvor mange og konsekvensene, blant annet fordi det forsket lite på dette området, og fordi skadene opptrer først etter mange år. Det et område som det må forskes mer på. Men hvert år opplever rundt 4000 barn og unge foreldre eller søsken som får en kreftdiagnose. Det rundt 15 000 barn lever ofte i flere år i en familie med en mor eller far eller søsken som har en svært alvorlig sykdom. Eller de opplever at en nær person dør av kreftsykdommen. De opplever redsel og angst og savn og stor uro. De får også sin tilværelse snudd på hodet. Da det viktig at vi ser barna, ser deres reaksjoner og behov. Barn som pårørende må også bli et tema i den nye kreftplanen. Foreldre som har kreftsyke barn blir stort sett godt ivaretatt gjennom oppfølgingen ved støtte og informasjon fra helsevesenet. Men barn som lever med kreftsyke omsorgspersoner får ikke den samme oppfølgingen. Og Kreftforeningen får tilbakemeldinger om manglende rutiner for å undersøke om den som har fått en kreftdiagnose, og som har omsorgsansvar, og hvordan barna blir ivaretatt. Behandlende leger og annet helsepersonell føler stor usikkerhet om hva som skal kommuniseres til barna, og hvordan dette bør gjennomføres i praksis. Og jeg mener at det bare én mulighet. Kommunikasjon med barna må integreres i behandlingsopplegget. Derfor bør barn som pårørende av kreftsyke omsorgspersoner også være en del av kreftplanen. Og jeg vil gjerne høre hva helseministeren tenker om det. Dette handler om å gi kreftsyke en trygghet for at barna blir ivaretatt i en slik situasjon og en alvorlig livssituasjon. Skal vi lykkes i å gi barn og unge som rammet av kreft som pårørende, at de får en støttende oppfølgingen de har behov for, kreves det flerfaglig samarbeid, og også samarbeid med frivillige, for eksempel gjennom grupper i Kreftforeningen. Selv om mye bra i norsk kreftbehandling, så ser vi at vi henger etter på viktige områder. Vi kan altså bli bedre, som helseministeren også var inne på. Og nøkkelen å tenke langsiktig og samle innsatsen i en helhetlig plan, og hele behandlingskjeden må inn i en ny kreftplan eller strategi, men i alle fall må den være forpliktende.